fyll. Og der ja, der har vi første ut. Ja. Ja. Der ja. Jeg tok en øl, var det var det. Så fælt som hikk. Ja. Har du dusjet? Hvorfor løper ikke? Der, der, der lukter det her. Det. Er det for jorda? Det lukter det her. Ta jorda opp, han. Ja, det klokka fire, jeg skal opp. Bare ikke kjeks, vel? Nei, det var Sivern. Ja, det var Sivern. Ja, det var Sivern. Hva da? Oi, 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 sakking. Oi, oi, oi. Den står fast, dette. Så ikke noe gjennom busskassen der. Jeg skjønner ikke at han kom så sakte da han på gass. Det bare gi gass. Jo, dette går. Hold rød av det. Bare løp det, jeg skal hjelpe den også. Nei, han kom sånn.